sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi har vært på salg. Rettere sagt. Mer riktig sagt, vet ikke. Romjulssalg! Dette har nesten blitt en slags tradisjon nå for oss å legge ut en innkjøpsvideo fra romjula. For at, altså, det blir alltid shopping i romjula. Vi har vært i Tøkfors i dag og vært på kjøpsenter sammen med mamma. Og vi har vært en kjapp tur på Mossporten. Jeg har også vært på Jysk og Jula. På Eurocash på Tøkfors-senteret så fant vi den her. Det er Perfect Hair glansbørste. Den kostet 399 kroner. Og hang på en sånn ting der det er sånn TV-skjerm med sånn TV-shop-reklame som går om igjen og om igjen og om igjen. Jeg skal innrømme at en del av meg tenkte, first impression-video, men jeg og Guro har snakket om å teste en sånn børste som det her. Den her er en sånn som du ikke trenger å føne håret først. Du føner håret med børsten. Og er da snapt og lett, står det her. Mm-hmm. Så det gjenstår å se da. Jeg har trua. Ja, altså, jeg også tror det kommer til å funke, jeg bare tror det kommer til å ta lang tid. Fordi at vi følger reklamen, så må du dele opp håret og ta liksom en og en del, ikke sant? Men hadde ikke det vært mye bedre å bare føne håret litt, og så heller gå over den sånn at det blir helt tørt? Jo, men det står det at han påstod at du slipper å gjøre det, så når vi prøver den første gangen du filmer det, så må vi ta håndkletørt hår. Ja, da må en av oss ha håndkletørt hår, og så må den andre gjøre sånn som jeg sa, så ser vi hva som fungerer best. For jeg bare har på følelsen at det kommer til å ta lang tid, og hvem er det som har tid til sånt om morgenen, for eksempel? Jeg var på Big Book og fikk kjøpt meg en pysj. Det var sånn... Hun kjøpte seg ikke den hatten jeg ville at hun skulle kjøpe, og det kom jeg ikke over. Nei, fordi at jeg bruker ikke hatt. Sånn er det bare. Det er fordi du ikke har hatt. Jeg er ganske sikker på det her, fordi jeg ikke bruker hatt, ikke bare fordi jeg ikke har hatt. Jeg fikk meg pysj, det kostet 30 kroner per del, og det synes jeg ikke var gærent i det hele tatt. Jeg kjøpte en størrelse større enn det jeg vanligvis bruker, fordi jeg liker at pysjen sitter litt løst. Men jeg kjøpte den shortsen her. Og med til den så kjøpte jeg en sånn singlet. Som det står I'm a lover, not a fighter på. På Cubus så fant jeg den paletten her som er umulig å vise dere. Fra L'Oréal Paris. På Cubus så var det 40% av all sminke. Og det er den eneste grunnen til at jeg kjøpte den her. For originalprisen var 229 kroner tror jeg. Og det hadde jeg aldri i verden betalt. Men det er da en leppepalett. Og det tror jeg faktisk ikke jeg har noen av. Den ser sånn ut. De hadde to forskjellige. Det her er den nude heter den her. De hadde også en med røde farger. Hvorfor jeg ikke valgte den med rødt er fordi jeg synes det var litt finere og litt forskjellige nyanser i den paletten her enn i den andre. Litt for mye oransje i fargene til at jeg synes de var fine, men de her så veldig bra ut. Jeg fikk med også noe på Cubus til 150 kroner, så kjøpte jeg meg den genseren her. Dette er en størrelse SM, og den er sånn skikkelig baggy. Han har altså høy hals, noe som jeg har fått litt dilla på i det siste. Men han skal jo være baggy. Jo, for det er jo en sånn der som armene begynner på en måte ned på. Ja, den er litt sånn trange armer, og så er resten av genseren veldig baggy. Men jeg synes han var kjempefin. Den var veldig fin på. Og 150 kroner, jeg synes ikke det var så galt. På Cassels så var det faktisk jeg som kjøpte noe, utrolig nok. Jeg trodde ikke de hadde ting som passet meg, men nå som jeg har gått ned litt, jeg også, så fant jeg faktisk en genser som passet. Den var på salg og kostet 199, har kostet 299. Og det er bare en sånn lang tunika i svart og vinrød. De har hatt sånn trekvart arm, og så er det litt sånn, ja, ikke lommer man skal bruke kanskje, men litt sånn lommer nederst. Jeg synes denne var kjempefin. Den detaljen jeg kanskje likte best er knappen i halsen, eller liksom på en måte øverst her, som du ser her. Jeg synes det var en litt sånn morsom detalj som ikke man ser så veldig mye, pluss at jeg likte fargene. Jeg var innom Kapal og kjøpte litt undertøy, men det har jeg ikke noe interesse av å vise frem, så bare vite at undertøy er kjøpt. Jeg har en skoeske, og jeg er så fornøyd med det som ligger oppi. Jeg har kjøpt meg Uggs lookalike, holdt jeg på å si. Det er ikke det der. Men det er sånn, jeg kaller det Uggs, men det er jo ikke det. Det er ordentlig solid såle på dem. Og det er veldig ofte du ser de skoene her, og så er de veldig tynne sålen. Men det jeg likte var at det er en sånn silkebånd-detalj her som gjør at du kan stramme den litt. Men da er den ganske vid oppi her, for de som er sånn veldig Uggs look-like, holdt jeg på å si, har med å være veldig trange
i, her oppe, og da får jeg ikke foten oppi. Mm. Eller jeg får foten oppi, jeg bare får ikke resten av leggen oppi. De her kostet 190 kroner, og det er nesten ingenting. Det er ikke liksom sko man tar på seg hvis man skal ut og gå tur midt i skaven. Nei. Men det er en veldig sånn, jeg synes det er veldig, altså, og jeg synes sånne sko som det her er så veldig fint. Og jeg liker liksom på en måte å ha sånne sko som det her og style det med litt sånn college genser, bare tights, litt sånn kose antrekk da. Siste butikken vi var i på Tøffors var Kicks. De har jo nå sånt 50%, eller alt fra 30-50% salg, var det vel? Så jeg fikk meg en pakke med sånne lusespenner til 10 kroner. Dette er Maybelline New York The 1x1 Volume Express mascara i Satin Black. Aldri prøvd den før, men jeg var veldig fornøyd med den The Rocket mascaraen de hadde, så jeg tenkte det at kanskje det her er noe å prøve. Og kosten ser veldig, veldig bra ut. Det er en tegning av kosten bak her. For jeg har ikke lyst til å åpne den, for det er ikke den her jeg skal begynne å bruke enda. På Kicks på Mossporten så kjøpte jeg meg noe som egentlig er litt stort, synes jeg. For jeg har kjøpt mitt første YSL-produkt. Jeg har hatt så lyst til å prøve produkter fra, eller sminkeprodukter fra det merket her så utrolig lenge. For jeg ser spesielt de britiske youtuberne har noe skryte veldig, men det er jo fryktelig dyrt. Nå var det her på tilbud, så den her har kostet 320 kroner, og nå koster den 224. Fortsatt ganske dyrt, men jeg klarte ikke å la være i dag. Er det ikke det litt av sånne penger man får til jul er til? Å kjøpe seg ting som du vanligvis ikke ville tatt deg råd til, men gjør det nå fordi at du har fått penger til jul. Jeg tror ikke det har noen navn, men det var farge 33. En plommerød. Ja, plommerød var det ordet jeg lett etter. Men den virker veldig, veldig tomatrød. Fin. Tomatrød. Nei. På Mossporten så fant jeg meg to klesplagg på Hense Maurits. Det første er en genser jeg har helt lik, bare en annen farge, men den her kostet nå bare 100 kroner i stedet for 249. Og det er den her, det er en svart litt tjukk genser, men det er sånn uten skuldre, som jeg har fått helt illa på. Jeg har den her i sånn sennepskul som jeg kjøpte i London, og der... Da fikk ikke hun lov til å kjøpe den svarte av meg, fordi det går så veldig mye svart. Ja. Så nå fikk jeg lov til å kjøpe den svarte, for jeg har allerede hatt den i sennepskul og har brukt den en del, så hun vet at jeg er veldig glad i den genseren her. Så til 75 så fikk jeg meg den crop, er det crop top det heter? Nå følte jeg meg gammel siden jeg måtte spørre om det. Jeg tror det er det det heter. Men det er i hvert fall en sånn college genser som går til litt sånn rett ved navveren type ting. Med hette på. Jeg kjøpte den i en størrelse større fordi jeg ville ha den litt sånn baggy. Jeg prøvde den til og med over den genseren jeg har på meg her nå, bare for å sjekke at han ble stor nok. For den her skal jeg bare bruke til kos. Det her er ikke noe sånn gå ute blant folk genser. Og så står det always flawless i et sånt hjerte. Og hvor sant er ikke det, folkens? Det var tull, bare sånn at jeg har sagt. Ingen er flawless hele tiden. Vi var en tur på Rusta, og der fant vi den ramma her. For det første, det bildet som står i ramma er egentlig ganske fint. Men vi skal altså ta ut det, for vi fikk jo den tegningen av oss selv i posten rett før jul, som vi måtte kjøpe en ramme til. Så da har vi kjøpt en sølvramme her, og så må vi bare finne ut hvor vi skal ha den etter det. Men nå har vi i hvert fall ramma, så vi kan ramme den inn. På grunn av jula er over, så har nå Rusta så å si alt av julepynten sin på salg. De her kostet 15 kroner, og det er bare en sånn veldig, veldig enkel stjerne på et sånt stativ med LED-lys surra rundt. Jeg vet ikke om det her er noe du har tenkt å ha oppe hele året, eller om det er julepynt. Altså, de går an å ha oppe hele året, helt klart, og de er veldig fine, og så går de på batteri, så du trenger ikke å ha kontakt. I like! Så det kan faktisk være at de blir stående hele året, altså. Ja, jeg synes det. Så kjøpte jeg og Guro hver vår sånn plastikkurv. De her skal vi bruke i skuffen på badet. Bare for å få litt mer system, og de her var litt mer stødigere enn det systemet vi har i dag. Så vi tenkte at nytt system, nytt år. Nei. Nytt år, nytt system? Ja. Jeg var innom jula, for jeg trengte nye arbeidshandsker til jobben. Fordi at når jeg jobber i frukta og melk og kjølige ting, så blir jeg kald på hendene. Jeg blir kald på lankene. Så jeg måtte ha lankebeskyttere. Så var jeg gjennom Jysk, der hadde de tilbud. Jeg kjøpte det settet her med tre sånne pyntebrett. Spør meg ikke hvor jeg skal ha det, spør meg ikke hva jeg skal bruke det til. Men det kostet 50 kroner. Pluss at jeg har sett på det før, og da var det mye dyrere. Så... Men det store er jo fint å ha oppå kommoden, for eksempel, med parfyme på og sånn. Åja.
tror ned til kommoden i gangen. Men ok. Så vi kan jo ha det på den, ja, for det store er vel egentlig fint i gangen nå. Så fikk jeg meg sånn skikkelig god, fin, gammeldags duk. Jeg synes den var kjempefin. Det er en 90x90 duk som jeg tenkte vi skulle ha på kjøkkenbordet når ikke det er jul. Og den kostet 25 kroner kostet. Så var det jo grunnen til at jeg var på Jysket første omgang, og det var fordi Pia hadde sendt meg dit, for hun ville ha laken. To laken, 55 kroner stykke. Done! Det neste jeg kjøpte har jeg allerede bestilt en av på eBay, fordi at kjæresten klagde litt på at jeg ikke hadde det nå i jula, fordi han trengte det til sausen. Så jeg gikk på eBay og bestilte det, men så fant jeg det også til 35 kroner for to stykker på Jysk, så da tok jeg med det også. Og det er sånne... Sånne siler, kalte jeg det da. For det er sånn dørslag med veldig, veldig, veldig små hull. Så jeg tror ikke man kan kalle det... Den kaller det dørslag. Ja, ok, jeg kaller det sil. Men det er i hvert fall to forskjellige størrelser, så nå kan kjæresten sile så mye saus han bare vil. Det aller siste vi har å vise fram er den puta her. Den kostet 35 kroner, og er også fra Jysk. Og det er jo da det fine og-tegnet som jeg og Pia er så glad i. Så jeg tenkte at... Trengte vi en pyntepute til? Nødvendigvis ikke. Men, tenkte vi noe med årtegn på? Ja. Men det var i hvert fall det vi har kjøpt oss nå på romjulssalg. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det!